President, først av alt så stiller vi litt undrende til representantens kritikk av Høyres parlamentariske leder i forhold til at hovedgrepene ligger fast. Vi oppfatter jo at Arbeiderpartiet også er med på disse hovedgrepene som dreier seg om blant annet satsing om kunnskap, satsing på kunnskap og samferdsel. Høyre, vi er opptatt av å holde orden i norsk økonomi, og det er viktig for å sikre arbeidsplasser og verdiskaping, selve grunnlaget for vår velferd, og gjøre Norge robust for fremtiden. Og hvis vi ser på realiteten i det som faktisk betyr noe for den økonomiske bærekraften fremover, så er det den underliggende utgiftsveksten i statsbudsjettet. Arbeiderpartiet foreslår netto utgiftsøkninger på vel 8 milliarder kroner, og det løfter den reelle underliggende utgiftsveksten fra 2,3% til drøyt 3%, og bringes klart over den underliggende veksten i fastlandsøkonomien. Arbeiderpartiet har selv kritisert regjeringen for å ligge over veksten i fastlandsøkonomien. Hvorfor øker de da selv den underliggende veksten, og dermed binder opp en større del av oljepengebruken fremover? Martinsen? President, for det første så må jeg oppklare det. Hvis det blir oppfattet som en kritikk av Høyres Trond Helleland for hans utsagn, jeg sa meg etter hvert helt enig i hans utsagn om at hovedgrepene i budsjettet ligger fast, så har vi det på plass. Så er det helt riktig, president, at vi bruker mer penger på barnehager, på sykehus, på eldreomsorg enn det regjeringen gjør. Og det kan vi gjøre fordi at vi ikke prioriterer milliarder i skattekutt til dem som har mest fra før. Det betyr for eksempel at vi kan gi kommunene rammer neste år, som gjør at kommunene ikke trenger å kutte i velferd, sånn som regjeringens opplegg nå legger opp til. Men vi bruker allikevel mindre oljepenger enn det forlikspartiene gjør. Og vi gjør det for å markere motstand mot den glideflukten som vi oppfatter at regjeringen er på. Hvor man ved hver eneste korsvei, siden man tok over, har valgt å tøye oljepengebruken. Man gjorde det da man la fram tilleggsproposisjonen i fjor høst. Man gjorde det da man kom til nysalderingen, til revidert. Og vi ser altså at man gjør det nå. Samtlige opposisjonspartier foreslo mindre oljepengebruk enn det regjeringen gjorde. Det er et kraftig signal om at man bør dempe oljepengebruken i året som kommer. Meling? Ja, jeg registrerer kritikken av regjeringens bruk av 2 milliarder, igjen til 2 milliarder mer enn det Arbeiderpartiet selv foreslår i oljepengebruk. Men tilbake igjen til det som i realiteten betyr noe for økonomien til dette landet fremover, det er jo den underliggende utgiftsveksten. Og Arbeiderpartiet kritiserer først regjeringen for å ligge over veksten i fastlandsøkonomien, og så legger Arbeiderpartiet seg over der igjen i sin utgiftsøkning, og binder på den måten opp oljepengebruk i en større skala fremover. Og er det dette representanten Martinsen og Arbeiderpartiet mener er en bærekraftig utgiftsøkning for Norge i et generasjonsperspektiv? Eller er dette et forslag på å dobbeltkommunisere et budskap ut til velgerne, eller kanskje det rett og slett bare skyldes noen rene feil hos Arbeiderpartiet? Martinsen? President, gitt det skattenivået vi legger til grunn i vårt alternativ budsjett, gitt det skattenivået vi har gått til valg på og kommunisert til velgerne med, så legger vi selvfølgelig fram et opplegg som er bærekraftig, hvor vi bruker mindre oljepenger enn det regjeringen har lagt opp til. Det er en markering fra vår side av at vi mener at den tøyinga som vi nå ser ved alle korsveier ikke er grei. Og så synes vi at det er litt underlig å registrere, rett og slett, at når både Høyre og Fremskrittspartiet i valgkamp og gjennom flere måneder har gjort et stort poeng ut av at vi hadde en rødgrønn regjering som dere mente bare brukte penger og lot det offentlige konsumet vokse, selv legge fram et budsjett hvor veksten i offentlig konsum er høyere enn veksten i BNP. Det skjedde ikke mens vi satt i regjering, med unntak av ett år. Det var i 2009 og finanskrisebudsjettet. Det taler for seg at de borgerlige partiene ikke makter å forhandle seg fram til et forlik som holder utgiftsveksten nede når dette har vært en så sentral del av egen kommunikasjon.